fornøyd partiledelse etter intense debatter, hvor den mest intense var om våpeneksport til Ukraina. I ettermiddag holdt Moxnes en pressekonferanse, hvor han sier han ikke er redd for at han leder et splittet parti. Nei, det er ikke. I det hele tatt. Men det var ikke uten sverdslag at partiet kom frem til beslutningen om å gi våpenstøtte til Ukraina. 106 personer hadde tegnet seg til å si sin mening under debatten i går. Uten luftvern vil enda flere raketter treffe sykehus og boligblokker. Uten våpen blir de knust. USA og dermed NATO er den store satan i verden i dag. Å være alliert med imperialismens fremste eksponent USA, bare en eneste dag med en krigshistorie og krigsforbryter som Jens Stoltenberg som galionsfigur, bør være utålelig for mennesker som er opptatt av rettferdighet. Luftvern, det beskytter liv. Det forlenger ikke krig, det verner uskyldige mennesker mot bomber og missiler. Da resultatet var et faktum, kom også følelsene frem etter en intens debatt. Men motstanderne av dagens vedtak peker på at mindretallet var stort. Det er ikke et så enormt entydig svar fra landsmøtet her. Det er altså av 107 som står for våpenstøtte, så er det 74 som har stemt imot. Partilederen avviser at han er svekket som følge av at et stort mindretall trosset ham i våpendebatten. Det var jo et klart flertall som gikk inn for våpenstøtte til Ukrainas forsvarskamp. Og jeg opplever at det er stor tillit til den nyvalgte ledelsen, og vi er klare for å gi jernet inn mot kommunevalget til høsten.